det de melder at de 5 minutter unna, de har satt en dose adrenalin intramuskulært, og de synes at han relativt obstruktiv med både inspiratorisk og ekspiratorisk stridur og ganske kraftig klø, mistenker en annen slags. Vi står nå i akuttstua på et større norsk sykehus. Det her vi tar imot de aller sykeste pasientene. De som er rammet av akutt og alvorlig sykdom. Der det kan stå om liv og død. Det vi har av målinger fra ambulansen med en puls på 130 og en mettning på 80 uten pulsåd ligger med 5 liter på maske. Her kan vi lære til Men forutsetningene for at vi på sykehuset skal lykkes med behandlingen settes lenge før pasienten kommer til oss. Faktisk er du med på å påvirke resultatet. Hei, jeg heter Geir Arne og jobber i Norsk Luftambulanse. Jeg pilot på legehelikopteret og jobber sammen med lege og redningsmann ute på akutte oppdrag. Det er mange som tenker på leger og sykepleiere som heltene i helsetjenesten. Men vi er helt avhengig av disse heltene i ambulansetjenesten. Fordi det er de som responderer aller først når uhellet er ute eller akutt sykdom har oppstått. Det er de som oppsøker pasienten uansett hvor pasienten måtte befinne seg. Det er de som stabiliserer og behandler og sørger for at pasientene får riktig og rask behandling i helsetjenesten. Å være pilot i Norsk Luftambulanse er veldig givende samfunnsoppdrag. Det å kunne hjelpe folk å gjøre en forskjell. Som flyger så er det en veldig utfordrende jobb, for det er så stort felt vi skal kunne beherske. Alt ifra norske forhold med vinter og snø og dårlig vær og mørke og natt og isbedd, redningstjeneste, søk og redning og redningsoperasjoner og den akuttmedisinske innholdet som egentlig essensen på det vi holder på med her. Da. Men Geir Arne og kollegaene hans klarer ikke dette helt alene. De er faktisk avhengig av at du tar kontakt med AMK, tidsnok. Dessverre så er det fortsatt en tredjedel som tar kontakt med 113 alt for sent. Og det kan ha katastrofale følger. Dette vet Jørgen Skogmo alt om. Han jobber i Norsk Luftambulanse og har tidligere sittet og tatt imot henvendelser på 113. Hva kan skje hvis folk tar kontakt for sent? Nei, altså hvis folk tar kontakt for sent, så kan jo sykdommen vedvare, skaden kan bli verre, og så det går jo på helsa løs. Så hvis man er usikker på om man skal ringe eller ikke, så bør man ringe og la fagpersonellet ta den beslutningen for deg. Mm. Har du noen eksempler på hvor det har gått riktig galt på grunn av tidsbruk? Ja, absolutt. For eksempel hvis vi begynner å prate om slag, så var det en mann som ringte fordi kona hans har vært syk eller dårlig gjennom natta og på morgenen og blitt verre. Men han ville ikke plage noen, så da ringte han 3 timer etter han oppfattet hun som syk. Da. Så hun hadde jo hjerneslag da, og da er det naturlig nok for sent å få gjort så mye med, altså. Så da er skaden skjedd allerede i hjernen da. Ja, så er du i tvil, så er vi ikke i tvil, så altså, ta kontakt heller en gang for mye. Det er altså kjempeviktig at du kontakter 113 når det er nødvendig. Ikke vær redd for å be om hjelp. Vi vet at hvert minutt teller for de som rammes av alvorlige skader og akutt sykdom. Ved disse symptomene skal du alltid ringe 113. Alvorlig skade, store blødninger eller voldsomme akutte smerter, bevisstløshet, sterke brystsmerter, store pustevansker, plutselige problemer med å prate, løfte armene eller smile. Men uansett, er du usikker, så er det bedre at du ringer en gang for mye enn en gang for lite. Stiftelsen Norsk Luftambulanse har gjort det enda enklere å få rask hjelp via 113-appen. Den må du laste ned. Appen har 2 millioner nedlastinger, og den har utrolig mange fine funksjoner. Blant annet så gir den en nøyaktig beskrivelse på hvor du befinner deg når du iverksetter appen. Og under den tallrekken de får, kan vi punche rett inn i navigasjonssystemet på helikopteret. Og da vil helikopteret navigere meg direkte til deg. Adressen vi får opp med de koordinatene er mer nøyaktig enn en gateadresse. Vi kan faktisk finne et tre som står midt i Nordmarka her, for eksempel. Og ikke nok med det, appen kan også starte en videokonferanse med 113, slik at de kan se hvordan det ser ut rundt deg, og gi deg bedre instruksjoner om hvordan du skal håndtere situasjonen inntil hjelpen kommer. Du, Geir Arne, jeg har alltid hatt en litt sånn barndomsdrøm. Du tror ikke jeg kunne tatt en liten tur opp i lufta med den der? Selvfølgelig. Kan jeg? Kom igjen. Yes! Ok, dere, da er det min tur til å ta en tur opp i lufta. Jeg gleder meg, men jeg gruer meg litt også, fordi jeg har faktisk aldri i livet fløyet helikopter før.
Så dette blir en ny opplevelse. Bli med her da. Se her, ja. Inn her skal vi. Der skal jeg sitte. Sitter det noen bak der? Ok, da er det om å gå opp litt forsiktig her, fordi ja, her er det mange sånne spaker og sånt som jeg ikke må komme borti. Så vi får se. Nå har jeg fått med en liten brief fra piloten. Instrukser om hva jeg skal og ikke skal gjøre. Det var veldig nyttig. Så nå er jeg klar til å ta av. Stiftelsen Norsk Luftambulanse driver med forskning og utvikling for at pasienter skal få enda bedre og raskere hjelp enn de gjør i dag. De har et av Europas største forskningsmiljøer i akuttmedisin utenfor sykehus, og jobber for å bringe sykehuset ut til pasienten og starte riktig behandling så raskt som mulig. Da har vi kommet ned fra en helt fantastisk tur. Jeg har aldri opplevd noe lignende i det hele tatt. Altså, det kan ikke beskrives. Hvis du aldri har vært oppe i et helikopter, du må få gjort det på en eller annen måte. Ting ser bare helt annerledes ut der ute, og så går det så fort. Plutselig er vi her, plutselig så var vi liksom over Oslo sentrum, og så var vi inne i Lommedalen, og nei, det var helt fantastisk, og jeg har fått bare så utrolig mye mer respekt for de som driver med dette her som jobb, de som flyr rundt omkring. Vi fløy litt over sine skiløyper, hvor de iblant må lande. Og ja, for å si det sånn, jeg skjønner ikke at de klarer å manøvrere seg ned i skog og på fjell og hvor som helst og lande der hvor folk er, der hvor folk er skadet eller der hvor folk er syke. Og plukke de opp og hjelpe de der da. Så helt fantastisk og kjempestor respekt for de som jobber i ambulansetjenesten i Norsk Luftambulanse. Det der var helt fantastisk. Husk at utfallet av behandlingen her på sykehuset kan bli bedre jo tidligere pasienten kommer hit. Tidlig varsling gjør jobben for oss inne på sykehuset enklere. Altså kan vi redde flere liv, og flere kan komme tilbake til en normal hverdag uten varige men etterpå. Ikke vent og se. Ring 113.